Tror du på Gud? Det fantastisk at du her, så vi kan samle sånn I den hellige ånd. Jeg blir så glad. Du har fått alle kortene. Du må bare spille det riktig, sant? Han har noe helt eget planlagt for deg. Jeg tenker at jeg blir straffet for at jeg ikke lever bra nok. Jeg lurer på om djevelens verk I gang med å få deg ut av fokus og fra Jesus. Du må jo få drivet ut han igjen. Jeg har så veldig lyst til at du skal være med meg på gudstjeneste I kirken min en kveld. Det holder ikke bare å tro, Mirjam, sant? Du må leve da.